Hva er de viktige datoene med årets lønnsoppgjør? Ja, de viktige, det er mange viktige datoer for meg. Det er liksom opptakten til tariffoppgjøret. Men viktige datoene for våre medlemmer å vite, det er at forhandlingsfristen er jo 1. mai. Så vi forhandler jo i dagene på slutten av uken før 1. mai. Og da kommer man enten til et resultat med tariffoppgjøret, eller ikke. Hvis vi ikke kommer til et resultat i forhandlinger, så går oppgjøret videre til mekling. Og utløpet, meklingsfristen, er allerede sagt dersom vi kommer i meklingssituasjon, og den er 24. mai. Så en eventuell konfliktstreik, det vil da skje i etterkant av 24. mai. Hvis vi blir enige, så blir jo det da forhandlinger på virksomhetsnivå, forhandlinger på delegert nivå. Og fristene for de lokale lønnsforhandlingene, de er ikke satt enda, for det gjør man i tariffoppgjøret, men normalt så er fristen for det enten i slutten av oktober eller slutten av november. Men den aller viktigste datoen, det er 1. mai. Fordi at det er på en måte fristen for selve oppgjøret. Så dersom, selv om man forhandler de lokale lønnsforhandlingene på høsten med en frist ut på oktober-november, så vil virkningsdatoen for økonomien på dette, den vil være 1. mai. Så det man da eventuelt får i et lønnstillegg, det får man da etterbetalt når de lokale forhandlingene er ferdige i oktober-november, så får man etterbetalt det man skulle ha hatt fra 1. mai. For resultatet, det er har virkningsdato 1. mai. Og så vil utbetalingene da, alt etter de tekniske løsningene på lønnssentralene våre, da komme i desember, eller i verste fall i januar. Og det som er viktig for medlemmene våre å sjekke, det er jo på en måte at de har fått de lønnstilleggene som de skal ha etter forhandlingene i desember. Og det kan av og til være litt vanskelig, for i desember er det også halv skatt, sånn at disse lønnstilleggene på en måte forsvinner litt grann i den halve skatten man får i desember. Så her er det viktig å sjekke lønnsslippene sine i desember for både halvering av skatten og de lønnstilleggene man har fått som et resultat av lønnsforhandlingene.